Hei, Angelica. Nå skal jeg bare vise deg hvordan det ser ut i leiligheten vår i Østerrike. Her er rommet til Jonas. Sånn ser det ut der. Her har jeg en køyseng. Og litt leker og litt rot på gulvet. Og så har jeg en plass til deg her. Når du blir frisk, så vil jeg at du skal komme på besøk. Når du sover her, så kan du dytte den opp i rumpa når han ligger der. Her er en bamse. Der, Bjørn. Så skal jeg vise deg hvordan det ser ut når jeg tar ut vinduet her. Masse snø! Hjelp! Så går vi ut her, så går vi ut i stua. Her ser det sånn ut. Her er sofaen. Hei. Og så er senga vår her. Og så har vi TV her. En stol, et skap, en sånn, der lager Oddmar kaffe. Her har vi bordet som vi sitter og spiser med. Og hvis vi glemmer noen ganger hvor vi er, så er vi i Østerrike. Jeg henger kart over Østerrike. Her koker eggene, for nå koker jeg egg. Her er kjøkkenet vårt. Nå må jeg skru ned plata litt, for nå koker eggene. Sånn. Ned, så har vi en liten vask og sånn her. Sånn. Lampe, klokke, den feil. Så har vi kjøkkenet her, kaffemaskin, blender. Sånn. Så har vi kjøleskap der, og helt ned. Sånn. Og så kan vi gå ut på sommeren, så kan vi gå ut. Jeg viser deg. Vi går ut her. Mer snø. Sånn, og så løper vi bare bort til tante Sylvie som bor i andre enden av huset. Sånn. Kaldt, kaldt, kaldt. Sånn. Inn til stua. Oddmar lager kaffe. Her er et lite rom her som er litt sånn rot. Her skal vi se bak her. Her er litt rot. Litt sånn stoler og sånne ting. Og så litt mer rot her. Her er vi liksom rot i rommet. Og så inn på badet. Det er dusj. Sånn. Vaskmaskin. Do. Vask. Skap. Plan. Så da vet du hvordan det ser ut her. Når du blir frisk, så vil jeg komme på besøk. Det er med på. Ha en fin dag. Ha det.